1995. Troll A-plattformen slepes til feltet I Nordsjøen. Med sine 472 meter plattformen det høyeste bygg flyttet av mennesker. Troll A var første fase I utbyggingen av trollfeltet, som nå har gitt gass til Europa I 25 år. Men troll også et digert oljefelt. Med fase 2 kom plattformene Troll B og C. Nå skal gasskappen over oljen produseres. Troll fase 3. Det kjempestore reserver vi utvikler her. Det nesten 350 milliarder kubikkmeter gass I den vestlige delen. Og hvis du regner det om til oljeekvivalenter, så det ca. 2,2 milliarder fat. Det omtrent like mye som Johan Sverdrup fase 1. I forhold til de enorme volumene fra Troll fase 3 investeringene beskjedne. Omlag 8 milliarder kroner. Det gjør prosjektet til et av de mest lønnsomme prosjektene I Equinors historie. Balanseprisen under 10 dollar per fat. Og det oppnår vi fordi at vi bruker så mye eksisterende kapasitet på Troll A-plattformen og I transportnettet for gass videre derfra. Som prosessanlegget på Kolsnes og rørledningene derfra til Europa og kraftkabelen tilbake til Troll A. Vi jo I den heldige situasjonen at Troll A-plattformen drevet med kraft fra land I dag. Slik at vi får gjennom vårt prosjekt veldig lav CO2-footprint. Den ligger på under 0,1 kilo per oljeekvivalent. Troll fase 3-prosjektet består av 8 store brønner I 2 havbunnsrammer. En 36-tommers rørledning til plattformen, en kontrollkabel og en ny prosessmodul. Vi klar? Ja. Selvfølgelig det bare kjekt å få være med på oppstart på et prosjekt. Mye folk, og det gikk fint også å starte, og ingen problemer, så det så veldig bra ut. Her skal vi bygge en modul, en prosessmodul, som vi skal løfte ombord på trolla. Det nok ikke av de største modulene, men litt spesielle, for den 40 meter lang og ikke mer eller 10 meter brei. Det masse utstyr ombord, en del store utstyr og veldig store ventiler. På troll det sånn at alt med troll stort. Vi kommer til å nå en topp på ca. 500 personer. Nå vi vel rundt 200, så går det fort oppover nå mot sommeren. Og høsten så det full rulle I et godt halvt års tid. I penger så denne kontrakten verd vel en milliard kroner. Aker jo den største leverandøren vi har. De bygger både topside-modulen og så bygger de subsea-rammene, altså undervannsanlegget. Med brønnrammene på plass kunne boreoperasjonene starte I september 2019 med Kosel Promoter. Boringen var delt I 2 kampanjer, og Transocean Equinox ferdigstilte den siste brønnen I november 2020. Brønnene knyttes opp til Troll A med en diger rørledning. Dette faktisk et av de få prosjektene der var 36 tommers infill rør. Altså det vil si at man har rør som går fra templaten til den faste installasjonen på 36 tommer. Vi har et byggbårkonsept som gjør at vi skal unngå trykktap, så alt stort, helt ned til brønnen, opp gjennom ventiltreet, ut gjennom spulene våre, inn I rørsystemet, opp til trollen. Her på Andrebøy så har vi en kontrakt, egentlig via Deep Ocean. De skal fabrikere fundamentstrukturerne for plem, egentlig designet vårt. Og så I 2020 så skal vi installere innmaten, altså selve plemmen med ventiler og forgreninger og oppkoblingspunkter. En plem er en endestasjon på en rørledning, og hvis du har behov for å vedlikeholde eller komme inn I røret på noen måte driftsforhold, så må du ha en endestasjon. Både for tilkobling og fremtidig utvidelse av systemet, men også for piggesluse eller å gjøre operasjoner. 70% av leveransene til Troll fase 3 kommer fra norske leverandører. I tillegg til leveransene fra Egersund, Stavanger og Randaberg, kommer kontrollkabelen fra Nexans I Rognan og Halden,
separatoren til prosessmodulen fra Midsund Bruk, koblingsløyfene fra Vestkon I Florø, og Deep Ocean fra Haugesund installerer alt på havbunnen med Edda Freya, bortsett fra den digre rørledningen. Den jobben blir gjort av verdens største rørleggingsfartøy, Solitær. Akkurat nå så trekker vi inn en ny rørledning til Trolla. Vi trekker det inn her på havbunnen der vi nå står, I bunnen av skaftet. Og det, her ser du der det røret vil komme inn. Det skal vi knytte opp mot de eksisterende rørene som installert på Trolla. Det en nøye planlagt operasjon, også av Shell, som bygde plattformen. Allerede på 90-tallet, for 25 år siden, så var de veldig forut for sin tid. Og de planla hvordan de skulle ta inn nye rørledninger til plattformen. Og vi har flere rørben som dere ser som ligger her, som ligger klar og venter på denne dagen. Og det hadde ikke vært mulig å få de ned I dag fordi at vi ikke har tilkomst å få de inn. I august 2020 kunne prosessmodulen forlate Egersund. Noe forsinket på grunn av korona. Ja, det en fantastisk dag I Egersund med flott vær og blå himmel. Og det det for prosjektet også. Vi utrolig stolte når vi har en ferdig modul. Den helt ferdig, og det har vi fått I. Egentlig på tross av alt så har truffet oss opp igjennom, og meget fornøyde med det vi har bak oss. Jeg var helt svettig og følte med på dette her. Og som ingeniør så jobber du med planlegging lenge, det kan være kjedelig I dag med det. Og så kulminerer alt til dette øyeblikket. Så det jo store verdier her. Både selve modulen har jo en verdi på rundt 1 milliard kroner, men selvfølgelig det store bildet, sant? Det den skal brukes til. All den verdiskapningen, gassproduksjonen, som kommer til å gå gjennom der I årene som kommer. Nå modulen koblet opp til anleggene på Troll-A-plattformen og klar for produksjon. Trollfeltet har skapt enorme inntekter I 25 år. Og det fortsetter med Troll-fase 3. AS Norge tjener mest. Årlige statlige inntekter fra prosjektet kan for eksempel finansiere driften av halvparten av alle barnehageplassene I Norge. Trollfase 3 forlenger gassproduksjonen fra Trollfeltet forbi 2050 og lagt til rette for flere tilkoblinger I fremtiden. Kun det beste ble valgt når en bygger plattformen I sin tid, både I forhold til materialvalg og design. Og det får vi igjen for I dag når vi kan forlenge levetiden så betydelig med Trollfase 3. Og jeg stolt av å få være med på et sånt prosjekt som så viktig både for Troll A, for Equinor og for Norge.